Amen. Jeg skal tale om å bygge Herrens alter i dag. Halleluja. Bygge Herrens alter, ja. I Dommernes bok. Halleluja. I det sjette kapittel, Dommernes bok, sjette kapittel. Israels barn gjorde det som var ondt i Herrens øyne, og Herren ga dem i midjanittenes hånd i 7 år. Midjanittenes hånd lå tungt på Israel. Det var derfor Israels barn innrettet de grottene som finnes oppe i fjellene, hulene og fjellborgene. Hver gang Israel hadde sådd, kom midjanittene og malekittene og østens barn og gikk til angrep mot dem. De slo leir rett imot dem og ødela avlingene i landet helt til Gaza, og lot det ikke være noe igjen å leve av i Israel, verken småfe eller storfe eller esler. Velkommen. For de dro opp med sine jorder og sine telt. De kom som gresshopper i mengde. Det var ikke tall på dem og kamelene deres. De kom inn i landet og herjet det. Israel ble rent utarmet av midjanittene. Da ropte Israels barn til Herren. Og da Israels barn ropte til Herren for midjanittenes skyld, da sendte Herren en profet til Israels barn. Og han sa til dem, så sier Herren, Israels Gud, jeg førte dere opp fra Egypt og hentet dere ut av trellehuset. Jeg fridde dere av egypternes hånd og av alle deres hånd som undertrykte dere. Jeg drev dem bort for dere og ga dere landet. Jeg sa til dere, jeg er Herren deres Gud. Dere skal ikke frykte de guder som ble dyrket av amorittene, som eide det landet dere bor i, men dere hørte ikke på min røst. Og Herrens engel kom og satte seg under eiketreet i Ofra. Det er Joas av Abieser-etten rådde. Gideon, sønnen hans, sto da og tresket hvete i vinpressen for å berge kornet fra midjanittene. Herrens engel åpenbarte seg for ham og sa til ham, Herren er med deg, du djerve kjempe. Men Gideon sa til ham, hør på meg, Herre. Er Herren med oss? Hvorfor har da alt dette rammet oss? Og hvor er alle hans undergjerninger som våre fedre har fortalt oss om? Når de sa, førte ikke Herren oss opp fra Egypt? Men nå har Herren forlatt oss og overgitt oss i midjanittenes hånd. Da vendte Herren seg til ham og sa, gå av sted, så sterk som du er, så skal du frelse Israel av midjanittenes hånd. Har jeg ikke sendt deg? Men han sa til ham, å Herre, hvordan skal jeg kunne frelse Israel? Min ett er jo den ringeste i Manasseh, og jeg er den yngste i min fars hus. Da sa Herren til ham, jeg vil være med deg, og du skal slå midjanittene ned til siste mann. Gideon sa til ham, dersom jeg har funnet nåde for dine øyne, så gi meg et tegn på at det er du som taler med meg. Gå ikke herfra, før jeg kommer ut til deg med min offergave og legger den fram for ditt åsyn. Og han sa, jeg skal bli her til du kommer tilbake. Så gikk Gideon inn og stelte til et kje, og han tok en efa mel til usyret brød. Kjøttet la han i en kurv, og suppen hadde han i en krukke.
Dette bar han ut til ham under eiketreet og satte det fremfor ham. Da sa Guds engel til ham, ta kjøttet og de usyrede kakene og legg det på stein der og hell suppen over. Og han gjorde så. Og Herrens engel rakte ut staven som han hadde i hånden og rørte ved kjøttet og de usyrede kakene med spissen av den. Da steg det ild opp fra steinen og fortærte kjøttet og de usyrede kakene, mens Herrens engel for bort for hans øyne. Da Gideon så at det var Herrens engel, sa han, «Ved meg, Herre, Herre, for jeg har sett Herrens engel åsyn til åsyn.» Men Herren sa til ham, «Fred være med deg, frykt ikke, du skal ikke dø.» Da bygde Gideon et alter for Herren der, og kalte det Herren er fred. Det står der ennå den dag i dag i Abieser ættens Ofra. Samme natt sa Herren til ham, ta din fars ungokse og den andre 7 års gamle oksen, og du skal rive ned det Baals alter som din far har, og bygge ned det astartebildet som står ved siden av det. Så skal du bygge et alter for Herren, din Gud, øverst på festningsberget, og legge alt til rette. Ta så den andre oksen og bær den fram som brennoffer, og bruk veden fra startebildet som du skal hogge ned. Da tok Gideon 10 av sine tjenere med seg og gjorde som Herren hadde sagt til ham. Av frykt for sin slekt og for menn i byen torde han ikke gjøre det om dagen. Derfor gjorde han det om natten. Da menn i byen sto opp tidlig om morgenen, fikk de se at Baals alter var revet ned, og at astartebildet som sto ved siden av var hogd ned, og at den andre oksen var offret på det alteret som var bygd. Da sa de til hverandre, hvem har gjort dette? Og de spurte og undersøkte, og de sa, Gideon, Joas sønn, har gjort det. Mennene i byen sa da til Joas, før din sønn ut, han skal dø. Han har revet ned Baals alter, og han har hogd ned astartebildet som sto ved siden av det. Men Joas sa til alle dem som sto omkring ham, vil dere kjempe for Baal? Vil dere hjelpe ham? Den som kjemper for Baal skal miste livet før du i morgen igjen. Er han Gud? Da la han kjempe for seg selv, siden de har revet ned hans alter. Den dagen fikk Gideon navnet Jerubal, for de sa, la Baal kjempe mot ham, siden han har revet ned hans alter. Alle midianittene og amalekittene og østens barn slo seg nå sammen og satte over Jordan, og de slo leir i Israeldalen. Men Herrens ånd kom over Gideon. Han blåste i basunen, og Abieser-ætten samlet seg og fulgte ham. Han sendte så bud omkring i hele Manasse, og de samlet seg også og fulgte ham. Han sendte bud til Aser og Sebulan og til Naftali, og de kom opp og sluttet seg til dem. Da sa Gideon til Gud, dersom du vil frelse Israel ved min hånd, som du har sagt, så legger jeg nå denne ulldotten på treskeplassen. Hvis det da faller dugg bare på ullen, mens det er tørt på hele marken, da vet jeg at du vil frelse Israel ved min hånd, som du har sagt. Og slik ble det. Da han tidlig neste morgen sto opp og krystet ullen, presset han ut dugg av den, en skål full av vann. Men Gideon sa til Gud, la ikke din vrede bli opptent mot meg. Om jeg taler en gang til, jeg vil gjerne få gjøre en prøve til med ullen. La nå ullen være tørr mens duggen faller på hele marken.
Og denne natten gjorde Gud det slik, ullen var tørr, men utover hele marken lå det dugg. Amen. Far, jeg ber i Jesu navn at den hellige ånd skal komme, undervise oss, tal til oss, åpenbar ting for oss, i Jesu Kristi navn. Amen. Det sto her at Israels barn gjorde det som var ondt i Herrens øyne. Og Herren ga dem i midianittenes hånd i 7 år. Og midianittenes hånd lå tungt på Israel. Fiendens hånd lå tungt på Israel. De gjorde det som var ondt i Herrens øyne. Herren overga dem til fienden, og Herrens hånd lå tungt på Israel. Og de gjemte seg i grotter, de prøvde å gjemme mat i grotter, for hver gang de høstet, så kom midianittene og bare tok maten deres, og tok alt det de hadde jobba for, og så videre. Og så begynte de å rope til Gud, Gud, hvor er du? Hører du ikke bønn lenger? Er du død? Svarer du ikke lenger? Hvor er den Gud som førte folket ut av Egypten? Hvor er det blitt av deg? Hvor er de undrene som skjedde med våre forfedre? Det var det Gideon begynte å spørre om. Hvorfor går det så dårlig? Hvorfor går det nedover med oss? Hvorfor er vi så plaget? Hvorfor er vi så undertrykket? Og så kommer Herrens engel. Da, først, vers 6. Altså finens, vers 5 står det da at finen kom med sine jorder, svære herrer og telt. De kom som gresshopper i mengde. Det var ikke tall på dem og kamelene deres. De kom inn i landet og herjet det. Israel ble rent utarmet av midianittene. Da ropte Israels barn til Herren. Der er nøkkelen. Da begynner ting å skje. Man er plaget. Man blir utarmet. Man har det vanskelig. Men første skritt, det er å begynne å rope til Herren. Der ligger det første skrittet for å bli fri fra plager, undertrykkelse. Alt som fienden kom med, det er at man vender seg til Herren og begynner å rope. Gud, hva er det som er feil? Har jeg gjort noe feil? Hva er feil? Hvor er du hen? Hvor er blitt av deg? Halleluja. Da sendte Herren en profet til Israels barn, og han sa til dem, hva skjer når vi roper til Herren? Han sender en profet. Han sender noen som kan tale og si hva Gud sier for noe. Og han sa til dem, så sier Herren Israels Gud, jeg førte dere opp fra Egypt og hentet dere ut av trellehuset. Jeg fridde dere av egypternes hånd og all deres hånd som undertrykte dere. Jeg drev dem bort for dere og ga dere landet. Jeg sa til dere, jeg er Herren deres Gud. Dere skal ikke frykte de guder som ble dyrket av amorittene, som eide det land dere bor i. Men dere hørte ikke på min røst. Halleluja. Og så kommer Herrens engel og satte seg under eiketreet i Ofra, der Joas av Abiesretten rådde. Gideon, sønnen hans, sto da og tresket hvete i vinpressen for å berge kornet fra midianittene. Herrens engel åpenbarte seg for ham og sa til ham, Herren er med deg, du djerve kjempe. Gud hadde en plan med Gideon.
Gud så på Gideon som en stor kjempe. En djerv kjempe. Men hvordan så Gideon på seg selv? Men Gideon sa til ham, hør på meg Herre, er Herren med oss? Hvorfor har da alt dette rammet oss? Og hvor er alle hans undergjerninger som våre fedre har fortalt oss om? Når de sa, førte ikke Herren oss opp fra Egypt? Men nå har Herren forlatt oss og overgitt oss i midjanittenes hånd. Er det noen som har følt det sånn? Halleluja. Da vendte Herren seg til ham og sa, gå av sted så sterk som du er, og du skal frelse Israel av midjanittenes hånd. Har jeg ikke sendt deg? Men han sa til ham, å Herre, Herre, hvordan skal jeg kunne frelse Israel? Min ett er jo den ringeste i Manasse. Jeg er den yngste i min fars hus. Da, ikke sant? Jeg er den minste, den ringeste. Jeg er ingenting. Det er selvbildet han har. Hvordan skal jeg kunne frelse? Hvordan skal jeg gjøre? Gud sier, det er deg jeg skal bruke. Det er deg jeg skal bruke til å utfri hele Israel. Jeg? Ja, men du ser på meg. Ser du ikke hvordan jeg har det? Ser du ikke jeg har problemer? Jeg er den minste. Jeg blir sett ned på. Jeg er det yngste. Det er ingenting. Ser du ikke hvem jeg er? Da sa Herren til ham, jeg vil være med deg, og du skal slå midjanittene ned til siste mann. Og enda trodde han ikke, så han måtte ha litt tegn og under. Så han ba om at en ulldott måtte bli full av hvete mens marka var tørr rundt først. Og så skjedde det, og så bytte han det opp om etterpå for å være helt sikker på at det ikke var noe tull. Han hadde problemer med å tro det var han som var kalt til å utfri. Men så sier Gud noe veldig viktig. Så sier han, så viser han hvor de har gått feil. Og så sier han, i vers 25, samme natt sa Herren til ham, ta din fars unge okse og den andre 7 års gamle oksen, og du skal rive ned det Baalsalter som din far har, og hogge ned det astartebildet som står ved siden av det. Hallo? Det var noe de holdt på med som var rota til at alt gikk galt. De hadde bygd avgudsalter. Det var ikke Herren som var på førsteplass der i huset. Det var en avgud som de ofret ved. Og det første Gideon fikk beskjed om, det var å rive ned avgudsalteret. Men hva skjer når Gideon river ned avgudsalteret? Hvordan er reaksjonen når man skal bli fri fra djevelens undertrykkelse og få demonene ut av sitt hus og sitt liv? Hva er det som, hvordan blir reaksjonen? De ble rasende. De reagerte, og de ville drepe ham. Og hvis du da, når du får beskjed om å gjøre ting av Gud, at du skal gjøre sånn og sånn for å få forandring, så kommer frykten. Ja, men hva vil de gjøre mot meg da? Hva vil de si hvis jeg river ned avgudsalteret i min fars hus? Jeg tør i hvert fall ikke å gjøre om dagen, jeg må gjøre det på natta. Fordi at det skapte en slik reaksjon at hatet og raseriet kom, og de ville drepe.
drepe Gideon. Men Gud hadde sin hånd over det og beskyttet han. Og sa det, nei, de kom og ville drepe han og sa, gi oss Gideon så vi kan drepe han. Men så sa faren at nei, det Baal, han får stri for seg selv. Han får kjempe selv hvis han er Gud. Men dette er en typisk åndelig reaksjon når vi skal ut i frihet og bryte makter i våre liv. Området som Satan har, og vi begynner å presse oss ut i frihet, så kommer det en reaksjon. Det kan være noen i familien, det kan være andre. At vi står frem kanskje på jobben og proklamerer ut Jesus og liksom konfronterer de demonene som, og de avgudene på et sted. I vårt eget liv, i familien, på jobben, i landet. Når vi skal reise oss, så reiser også demonene seg mot oss. Fordi det kan være etablert avguder, ting vi gjør som egentlig tjener djevelen og ikke Gud. Det er blitt en del av vårt liv, vi merker ikke, det er liksom, vi har problemer og sånn, men vi ser ikke at, vi gjør jo ting som er galt. Vi går ikke på bønnemøte, vi sitter hjemme og ser på TV. Vi holder på med andre ting. Vi gjør ikke det vi skal. Så det første nøkkelen for at Gideon skulle frelse Israel, det var at han måtte rive ned avgudsalteret i sin fars hus. Han tok med seg 10 mann. Og begynte å rive det ned på natta, og folk ble helt gærne og sinte. Hva er det dere holder på med her? Men Gud gjorde det sånn at Gideon ikke ble drept, og beskyttet han, fordi Gud ville frelse Israel gjennom Gideon. Så når vi gjør dette her, og konfronterer djevelen, og djevelen blir rasende på oss, og det er litt sånn, du kjenner frykten kommer, og Gideon hadde jo frykt for dette her. Han visste jo hva som ville bli reaksjon. Men han måtte gjøre noe han var redd for likevel. Han gjorde det på natta. Men han måtte få djevelen ut. Han måtte få ned avguden i sin liv og i sin familie. For så lenge den rådde, så kunne ikke folket bli fri. Da tok Gideon 10 av sine tjenere med seg og gjorde som Herren hadde sagt til ham av frykt for sin slekt og for menn i byen, torde han ikke gjøre det om dagen. Derfor gjorde han det om natten. Da menn i byen sto opp tidlig om morgenen, fikk de se at Baals alter var revet ned og at Astarte-bildet som sto ved siden av var hogd ned og at den andre oksen var offret på det alteret som var bygd. Da sa de til hverandre, hvem har gjort dette? Og de spurte og undersøkte. Og de sa, Gideon, Joas sønn, har gjort det. Men i byen sa da til Joas, før din sønn ut, han skal dø. Han har revet ned Baals alter, og han har hogd ned Astarte-bildet som sto ved siden av det. Men Joas sa til alle dem som sto omkring ham, vil dere kjempe for Baal? Vil dere hjelpe ham? Den som kjemper for Baal skal miste livet før det blir morgen igjen. Er han Gud, da la han kjempe for seg selv, siden han har revet ned hans alter. Den dagen fikk Gideon navnet Jerub-Baal, for de sa, la Baal kjempe imot ham, siden han har revet ned hans alter. Alle midianittene og amalekittene, østens barn, slo seg nå sammen og satte over Jordan, og de slo leir i Israeldalen. Plutselig kom det en åndelig reaksjon. Tusener av soldater begynte å samle seg mot han. Dette her er egentlig åndsmakter som prøver å utarme Israel, undertrykke Israel, føre de i fangenskap, utplyndre dem, gjøre livet elendig. Sånn at når
Gideon fikk revet ned avgudsalteret, så kom en svær fiende her for å gjøre ende på dem. Det er noe av det som skjer når vi begynner å reise oss i ånden, og Gud vil bruke oss, så sender Satan en svær armé mot oss for å skremme oss, for å gjøre ende på oss. Det ser helt umulig ut. Halleluja. Men det som skjer når man river ned avgudsalteret og bygger et Herrens alter isteden, så står det her, men Herrens ånd kom over Gideon. Han blåste i basunen, og Abiezer-ætten samlet seg og fulgte ham. Det kom en salvelse over ham, og folk så at han var salvet, og de fulgte han. Det var Guds måte å gi svar på. Herrens ånd kom over ham. Halleluja. Det, altså, Gud sa jo til i vers 25, nei, i vers 24. Først så bygde Gideon et alter for Herren der, og kalte det Herren er fred. Det står der ennå den dag i dag, i Abiezer-ættens Ofra. Så først fikk han beskjed å bygge Herren et alter, og så fikk han beskjed å rive ned et avgudsalter. Eller avgudsalter, Baals alter, og starta bilder. Halleluja. Det som skjer når vi river ned avgudsaltrene i våre liv, eller Gud ber oss slutte med det og det, og begynne med det å når vi bygger Guds alter. Jeg har funnet ut at det er 5 alter som jeg offrer daglig ved, som jeg har bygd opp i mitt liv for å være i salvelsen og være i kraften. Det første alteret er et alter for Guds ord. Jeg må offre daglig ved det alteret at jeg leser Guds ord eller hører Guds ord og fyller meg med Guds ord. Det er et av de viktigste altre vi må bygge i vårt liv. Daglig tid med Guds ord. Det andre altre, det er et bønnealter. Det må være daglig bønn. Alene, med en venn, i menigheten. Vi har bygd bønnealter her. Vi møtes dag etter dag ved bønnealteret. Og når vi bygger disse altere, et bønnealter, så kommer Herrens ånd over oss. Det tredje alteret vi må bygge, det er et lovprisningsalter. Lovsang, tilbedelse. Det er viktig ikke bare å ha bønn og Guds ord, men lovsang og tilbedelse. Vi må rett og slett ta tid til lovsangen, for lovsangen skaper glede. Lovprisning, tilbedelse, sang, musikk, det fører oss inn i ånden. Gud vil ha det. Så vi kan ikke bare sitte og lese Guds ord og be. Vi må ta det som et offer daglig. Jeg må synge for Herren. Bjørg, hun sang Herrens sang i dag. Det strømmer glede. At det er en sang som synger inni oss også. Men vi må passe på å offre ved det alteret. For alle disse altrene er lett å liksom, vi slutter å offre på det, og så blir sangen borte, og så blir bønnen borte, og så blir ordet borte, og så blir salvelsen borte. Så vi må passe på å bruke tid. Hva er det vi bruker tiden på? Ja, jeg må på jobben, og jeg må spise, og jeg må trene, og jeg må, ja, så mye, jeg har nesten ikke tid til Herren å offre ved Herrens alter. Jeg har så mange andre alter å offre på. Men det viktigste alteret i løpet av dagen er å offre først Guds rike. Først offre litt ordets alter, bønnens alter,
lovprisningen og tilbedelsens alter må jeg offre på. Og så må vi offre på kjærlighetsalteret til våre brødre og søstre. Altså, det er et alter det også, at man viser hverandre kjærlighet. At man tenker det at det fjerde alteret, det er det noen kristen, en bror eller søster jeg kan velsigne i dag? Skjønner du? Det med praktisk nestekjærlighet, det er noe jeg må nesten på en måte minne meg på. At det er noen som trenger min kjærlighet i dag. Ferdelagte gjerninger, gode gjerninger. Det er noen som trenger min hjelp. En melding, en SMS, et ord. Ringe den personen, sende en pengegave. Vaskebilen. Hjelpe hverandre. Være tjenestevillig. Det er et offer som Gud har behag i. Det er et alter å vende seg til det at jeg skal gjøre noe godt daglig for en bror eller søster i Herren. Så gjør det til et alter i ditt liv at hver dag skal jeg finne noen å velsigne for Jesus skyld. David, han sa jo det, vet du. Når han var konge, så sa han, er det ingen her jeg kan velsigne for Jonathans, min venns skyld? Jonathan var jo død, ikke sant? Men jeg elsket Jonathan så høyt. Er det ingen i hans slekt som jeg kan velsigne for Jonathans skyld? Jo, det var en sønn som heter Mefiboset. Han var lam. Da han var barn, så skulle hun som passet på han skulle flykte, og så mistet taket, og han falt og ble lam i beina. Men David tok, og Mefiboset, han bodde i Lodebar, et sånt øde sted, og han trodde at David var imot ham, for han var jo av Sauls hus, og de var i strid med Davids hus. Så når David begynte å kalle på Mefiboset, så ble han redd. Kanskje nå skal han ta meg også, for jeg er i hans slekt. Halleluja. Men David sa, kom, du skal få sitte ved mitt bord. Du skal få spise det beste. Og jeg skal gi tilbake alle eiendommene til Jonathan, til deg. Han ble opphøyet. Og det gjorde han fordi han hadde sånt kjærlighetsforhold til Jonathan. Hva for Jonathans skyld han gjorde? Når vi gjør godt imot mennesker, gjør vi det for Jesus skyld. Er det ingen av hans barn jeg kan velsigne? For Jesus skyld, jeg skal ikke ha noe igjen. Jesus, dette her er det en som har det vanskelig. Her er det en som trenger hjelp. For din skyld, Jesus, så vil jeg ta og løfte den personen opp. Og så er det et siste alter som vi må offre på. Det er ufrelste der ute som jeg er kalt til å vinne for Jesus. Gjør jeg noe for de som ikke er frelst? Ikke bare tilbe Gud og faste og gå liksom helt inn og glemme hele verden. Vi fyller oss med Guds kjærlighet og Guds ånd for å gå ut. Sende ut ordet. Få ut ordet på en eller annen måte. Vitne for noen. Be for noen. Hjelpe noen. Møte noen ufrelste. Gå ut. Det er bryte den der grensen for at det er litt ubehagelig det der å gå ut i det ukjente, ufrelste, farlige verden. Men det er også et alter vi må lære å offre ved. Jeg må gjøre noe for en ufrelst i dag. En eller annen ufrelst jeg kan vise kjærlighet til i familien, en jeg kjenner. Tenke på dem. Gjør noe for dem. Når disse fem områdene har jeg funnet ut, dette er de fem områdene jeg prøver daglig å offre ved. For når vi offrer ved disse altrene, så kommer Herrens ånd over oss. Når du offrer lovprisningsoffer, så kommer Guds ånd. Når du leser Guds ord, så kommer Guds ånd. Når du viser kjærlighet, så kommer Guds ånd. Når du vitner for noen ufrelste, prøver å vinne noen ufrelste for Jesus, så kommer Guds ånd.
Dette er ting ånden liker. Og når ånden kommer, så blir du til en kjempe. Når du føler, å, jeg er så svak, jeg har vondt her og der, og jeg har blitt rana for det, og finen har tatt det, og alt det der. Da virker alt helt håpløst, og mørkt, og vanskelig, for det er liksom finen som du ligger under, undertrykket. Men når Herrens ånd kommer over deg, så føler du deg som en kjempe. De der små, fine der, herrene der, han trengte ikke mer enn 300 mann. For han hadde en hær på 32 000. Det var alt for mye. Først måtte han kvitte seg med 22 000, for de var redde. Og så kvittet han seg med neste, hvor mange, 10 000, eller, for de drakk på feil måte. Når de drakk, så var de ikke liksom våkne. Det var 300 som drakk på riktig måten. Det var årvåkne og drakk, akkurat som når hjorten drikker, så passer han på at ikke løva er liksom. Så til slutt så var Gideon bare med 300 mann. Men han hadde Herrens ord. Han hadde Herrens salvelse. Han hadde tro. Han kjente at han var ikke redd lenger. Han var over, han var ikke under. Han, Herrens ånd var over, han fikk tro. Kom igjen, djevel! Kom så mange dere er, og så mange dere vil. Jeg frykter ingenting, jeg er aldri redd. Kom igjen, hele verden! Så lenge Herrens ånd er over deg, så er du uovervinnelig. Du er hode og ikke hale, du er over og ikke under. Du er sterk og ikke svak. Hei! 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 Og derfor så ikke begynne å stride før Herrens ånd er over deg. Jeg husker på Livets ord. Vi ba, vi kjempet og stred. Men av og til, hvis du begynner å kjempe med djevelen før Herrens ånd kommer over deg, så blir det veldig slitsomt og frustrerende. Ikke kjemp med djevelen. Pris Herren til Herrens ånd kommer over deg. Da kan du ta djevelen. Forstår du meg? Hvis du begynner å kjempe og kjempe, du kan slite deg helt ut. Og be og binde og herje og holde på. Til slutt så ser du djevelen overalt. Og, altså, vi sleit oss ut, vi. Det ble så mye åndskamp, og vi ba og kjempe og var. Men da måtte jeg lære at, vent, bruk tid i lovsang, tilbedelse. Lovpris Herren, fyll deg med Guds ord. Vent til Herrens ånd kommer over deg. Når Herrens ånd kommer over deg, og salvelsen kommer over deg, da blir du til en kjempe. Da kan du bare, hei, jeg sa bare ut i Jesu navn. Forstår du? Jeg kjenner, da har du kraften til å ta de dæmonene. Så driver du med å bråke med deg, sliter deg ut. Skjønner du meg? Halleluja. Derfor er det så viktig å bruke tid til å lovprise og tilbe og komme seg inn i ånden til du kjenner ånden kommer over deg. Du kjenner du blir sterk i ditt indre. Trettheten går. Motløsheten går. Frykten går. Djevelen går. Hei! Du blir stor og sterk. Du kjenner du er sterk. Du djerve kjempe. Du blir til en kjempe. Frykten går, svakheten går, trøttheten går, plagene går. Herrens ånd kommer over deg, og han samler en hær rundt deg. Folk kommer til deg, han har det som vi ikke har. Han har noe, han har en salvelse, han der. Han har en kraft. Vi må være med ham, for han kan kanskje hjelpe oss. For her er vi plaget og undertrykket, og fin tar alt vi har. Hvor er den Gud som vi har hørt om, våre forfedre talte om? Jo, først må avgudsalterne ned, og så må Guds alter bygges. Og når Herrens alter blir bygget, så kommer salvelsen, og herligheten og kraften og budskapet fra profeten. Og så vender Gud hele elendigheten til en mektig seier. Hvor hele fiendens herre gjør ende på hverandre. Og de blir rike på sånne
Hva kalles sånn herren, fiendeherrer, når du tar det? Herfang, herrgods. Hva? Bytte. Krigsbytte. Det blir sånn byttehandel. Halleluja. Da bytter du nederlag med seier. Sykdom med helse. Fattigdom med rikdom. Det er det. Hvorfor har jeg plage med vanskelig med økonomien? Jeg offrer ikke nok på Herrens alter. Jeg flyr rundt etter, på disse andre altrene og prøver å skaffe meg det jeg trenger. Men hvis du offrer Herrens offer, tilbe Herren i ånd og sannhet, gjør som han sier, så Herrens ånd kommer over deg, da klarer du alt. Da makter du alt, du får til alt. Du seirer over alt. Du overvinner alt. Du klarer alt. Du blir sterk i han som gjør deg sterk. Du klarer deg økonomisk. Du klarer deg mentalt. Du blir klar i toppen, klok, intelligent, vakker, rik, sterk, helbredet, fremgangsrik. Du blir en overvinner, for Herrens ånd gjør alt nytt. Han tar de døde ben og sender kraften inn i dem. Og de reiser seg og blir til en hær, en kjempe, en overvinner. Herrens ånd kommer over deg. Josef. Halleluja. Hva folk sa. Keramashi karamato korobashinda ramando. Shinda mahaya rabahaya ramashi karabashando redebende. Serevere bere bakaramasha karamasha rabakorobasha karamando. Serevere bere bakoroda bara karabashi karabasha karamando. Orele bere bere bara mashi kenamato koromashanda. Ore varsha varaba korre bere bekenda. Hai araba habramashi rabarama shakaramato korondo. Oh, halleluja, halleluja. Priser er far. Priser er far i Jesu Kristi navn.